helemaal dood de laatste keer. Ja, dit gaat ze echt niet overleven. Tenminste. Ik hoop dat ze dit haalt zo. Maar de volgende gaat ze echt part. Nee, maar dat is 5-6 euro. Ah, semifinalen in gang. Christine som kom best ut av kvartfinalen har ikke best utgangspunkt her i denne semifinalen. Men det to stykker som skal ryke. Ja, det Britta og Julia side by side with Christine. Nei. Vi kommer til å si thank you to two of them. Det er slik Julia Marcus gikk between this semifinal.